Wow, that's cool. Er det greit å ta på den, eller? Ja, da lyfter du meg, ja. Hei. Hei, vakke. Det er bare en stor tasty cock. Ja. Du så leken? Hæ? Du så leken? Åh, det er ville! Åh, det er ville! Nei, jeg har ikke fisk, ja! Der borte er det fisk til deg! Jeg skulle hatt noen fisk til deg, beklager! Ja, beklager. Oi! That's the coolest thing.